Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen dere. I dag så skal jeg prøve å bake noe som heter Pepsi langpannekake. Altså det er en Pepsi-kake. Jeg har jo bakt noen cola-kaker og lagd ting med Coca-Cola. I dag så blir det Pepsi til dere Pepsi-lovers der ute. Uansett, gjerne lag denne videoen hvis du liker videoene mine. Og abonner gjerne på kanalen hvis du har mye å få for deg også. Da det betyr veldig mye. Til denne oppskriften så trenger du følgende. Egg, smør. Du trenger egentlig vaniljesens, men har bare vaniljepaste, så jeg tar litt av den i stedet for. Hvetemel, Pepsi, kakao, bakepulver, melis, sukker. Jeg tenkte jeg skulle teste en liten teskje med romessens i glasuren, for det gjorde jeg på forrige kake, og det var så sykt digg, så det skal vi gjøre her også. Kanel og colaflaskegodteri til å ha på kaka. Der finner du gjerne i løsvekt. Hylla, hvis ikke du finner de små poser. Vi skal starte med å veie opp 250 gram med smør. Deretter skal vi ha 4 spiseskjeer med kakao ned med smøret her. Skal vi smelte smøret og kakaoen sammen. Mens vi smelter smør og kakao, så skal vi ha 3,5 dl Pepsi oppi her. Når smøret er smeltet, så skal vi ha oppi Pepsin, og så skal vi koke det her opp, så det er rask oppkok. Se så rart. Sånn, da har vi fått det raskt oppkok, så nå skal den kjøle seg ned til det blir sånn, ja, halvveis lunka da. Vi skal ha 2 store egg. Vi tar en teskje. Så skal vi ha en halv teskje kanel. Nesten en halv teskje, det var en hel der. Så tar jeg bare egg, kanel og vaniljepasten og rører det sammen her. Pisker det sammen. Deretter skal vi ha en teskje med bakepulver. Rører vi det inn her også. Mens vi fortsatt venter på blandingen vår skal kjøle seg ned, så skal vi gjøre klar 5 dl sukker. Sukker. Bare blander det inn. Så skal vi ha 5 dl hvetemel. Heller væska vår over her nå. Så hvetemel. Så er det bare røre for å prøve å få den mest mulig klumpefri. Vi lover kakerøret her. Jeg har også satt på ovnen på 175 grader. Så kaka skal inn i ovnen nå. Og stå inne i ca. 30 minutter. Her skal vi egentlig ha 150 gram smør. Jeg har dessverre ikke nok. Men det jeg kommer til å gjøre er at jeg kommer til å bruke det jeg har av smør. Og så kommer jeg til å bruke bare litt mer Pepsi i melisen da. Så vi smelter den klumpen der. Tar 2 spiseskjeer med kakao. Jeg tar litt vaniljepaste, ikke så veldig mye, men litt grann, sånn. Siden vi skal bruke romessensen. Tar vi litt romessens, ikke så mye, for det er en ganske sterk smak. 2 dropper. Ja, vi tar en 3. droppe, og det gjorde vi sist også, tenker jeg. Sånn. 1 spiseskje. 2, 3, 4, 5, 6. Nå skal jeg tilsette melis oppi her, for da kan jeg se hvor mye mer Pepsi vi trenger for at det skal bli bra glasur. Vi skal ha hele bøtta. Vi skal ha 500 gram. Og det er 500. Sånn. Jeg tar sjans på at det her er grei konsistens, ja. Ser veldig god ut. Da er det bare å vente på kaka, og med en gang den er ferdig så skal den jo tas ut og kjøles ned også. Den kaka var helt sykt myk, men det er kanskje ikke så rart. Men den har vært ferdig. Sånn. Da skal vi ha på fyllet, eller ikke fyllet, glasuren. Så vi bare smører det utover her. Nå når vi har smurt ut den glasuren, så skal det i hvert fall hvile seg til det blir stivt, før vi kutter den opp. Jeg er veldig spent på hvordan kaka er sånn generelt, om den blir alt for søt eller ei. Før vi får den kaka her til å stivne helt, så skal vi hive på litt sånn smukker, nei smukker, sånne små søte colaflasker. Der vi ønsker å dele kaka.
Sånn, da kan kaka stå og størkne, så blir det veldig bra det her. Vet du hva? Jeg har ikke lyst til å vente så mye lenger, så jeg tenker vi tar en kakesmakstest nå. Dette er vist en kake som er fra, ble laget fra ho Søte Liv i 2016. Så det kan hende at den blir litt for Søte Liv, for å si det slik. Den har jo da ikke stivnet, som dere ser. Fortsatt litt sånn glasur og varm enda, men la oss smake. Oi, oi, oi. Jeg er sikker på at barna hadde elsket det her, for det her er jo helt sykt søtt. Men det var jo ganske mye sukker i det. Den romessensen gjorde faktisk veldig susen. Jeg skal ærlig innrømme å si at den forrige kaka jeg bakte, som var da gresskarkaka, synes jeg var mye bedre smak. Den var ikke så sykt søt som den kaka her var. Den her var jo veldig god, men både Pepsi og hevevis av sukker gjør liksom, ja, søtheten dobbelt opp da. Men det var altså dagens video. Jeg håper den falt i smak for dere. Og så er det bare å komme forslag i kommentarfeltet, så snakkes vi snart igjen. Tusen takk for at du så på, og ha det godt. Å fy faen! Nå banket det noen på vinduet, skal jeg... Nei! Sam! Hørte du, sa mamma? Hørte du det? Skål da! Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ung da. Ja, er... Jeg ser ung ut, jeg er 20 år. DØKK! Går med øya lukka, sånn. Jeg har gått bekken, mann. Æsj, det spruta meg i trynet.